Hei og velkommen til Lise systue. Jeg Lise, og til dere som ikke kan komme hit og ta mål, vil jeg nå vise hvordan dere tar målene selv hjemme. Mål nummer 3 på jakkeskjema måler vi fra midt på ryggen og ut til der armen sitter i. Mål nummer 4, det fra nakkekulen og ut til skulderen, der hvor du vil at jakkeermen skal sitte på. Halv ryggbredde. Overarmlengde fra skulder og ned til håndleddet, og den skal gjerne være 1 cm kortere enn skjorta. Og mål nummer 6 tar vi fra nakkekulen, rundt halsen, ned over brystet og ned til strikken foran. Så går vi ned til livet, og den måles da akkurat der hvor strikken ligger. Brystmålet, da tar du over det bredeste på brystet. Da tar vi kulen opp i nakken, legger målbånd på den og måler ned til strikken som ligger i livet bak.